Sandnes By- og Rønningsshow presenterer ukens sommergjest. Og i ukens sommergjest har vi med oss en komiker som dere har sett i suksessprogrammet Sladder på TV Norge, blant annet Jul i Tøyengata, diverse ting. Rikets Strøs, velkommen hit, Sahid Ali. Ja, takk for det, det er veldig hyggelig å være her, det må jeg si, det er jo ordentlig bra. Ja, du er jo en pakistansk komiker, og du er jo kjent for å ha masse selvironi. Selvironi? Nei, det ordet kjenner jeg ikke til, jeg er jo tross alt pakistaner. Så jeg håper det ikke er smittsomt. Ja, ikke sant? Men noen har jo hevdet da, onde tungen må vi kunne si, at du er kanskje litt vel mye selvironisk, at du bare bruker masse gamle pakistanervitser i ei-form, men altså, dem om det, uansett hyggelig at du tok deg tid. Ja, det var bare hyggelig, det er helt greit for meg, det er jo pakistaner, så jeg skulle vaske kontoren her uansett. Det var helt greit, ja. Ja, det er ikke sant. Og som dagens humorbidragsyter, så har jo du gjort deg noen tanker om det å vokse opp som pakistaner i Norge, vi kan jo nevne det. Det har jeg, Otto, ja. Det er riktig. Ikke Otto, Jon Niklas, også Rønning. Ja, det er sant. Ja, ok, loven, da setter jeg i gang. Jon Niklas. Jeg har hatt problemer i det siste, ikke i det siste. Da jeg gikk på grunnskolen, da hadde jeg veldig problemer, egentlig. Da det var skidag, for eksempel, så hadde de norske elevene med seg ski. Og siden jeg er pakistaner, så misforstår jeg litt. Jeg hadde med meg flyvende teppe. Jeg måtte nesten le av den der selv, det synes jeg var veldig bra. Mm. Og, det er første gangen du leste den du også? Ja, det var det. Og på 13. mai så sto alle de norske og vinket til kongen. Det gjorde ikke jeg sto og vinket til kebabkongen. Ja, dette er ikke fakta. Det er mulig å få mer latter i monitor her. Dette er ikke fakta, skjønner jeg. Dette er noe du finner, dette er noe som du har laget for at det skal være morsomt, ikke sant? Ja, dette er selvopplevd, ja. Ja, akkurat. Men nå er det sommer, og det er jo en tid for et lite skråblikk. Ja, det er akkurat det der. Det er masse misforståelser, egentlig. Hvertfall for oss pakistanere. Damen min ropte til meg i går at hun var gravid, men jeg misforstod, så hun sa, jeg er på kjøkken. Jeg svarte, ja vel, jeg er på stua. Det var litt sånn misforståelse der. Nå er det mulig at jeg tar feil, men er ikke dette en gammel sånn Harald Herre Stenvits egentlig? Men det der med stranden da, det er et stort problem for oss pakistanere. Ja. Nordmenn, de soler seg for å bli brune, men jeg er jo pakistaner, så jeg er allerede brun. Så hvis jeg soler meg, så blir jeg hvit. Det gjør du vel ikke. Ja, hva minner du? Det var det som skjedde med Michael Jackson. Ja, ikke sant. Den var ikke dårlig, den der. Nei, den var ikke dum. Har du noen sommerminner? Jeg fant det på internett. Ja, sånn skal man ikke si etter vitser, men har du noen sommerminner fra barndommen? Ja, det beste minnet er vel den sommeren jeg gikk på selvmordsbombelinjen på Sogn, videregående. Men dessverre så strøk jeg. Du skjønner vel det, det er derfor jeg sitter her i dag. Ja, ikke sant, men Sahid Ali, du er jo kjent komiker og sånn, hva gjør du egentlig fra sommeren, bortsett fra å ligge på stranda? Ja, altså, jeg er veldig glad i å kjøre bil, da. Men jeg kommer aldri dit jeg skal, for jeg er jo pakistaner. Så hver gang jeg setter meg i bilen, så setter det seg to nordmenn i baksettet og sier, kjør oss til Tøyen. Og siden jeg er pakistaner, så tror jeg det er pirattaxi, ikke sant? Ja, hvor ofte har dette egentlig skjedd, Ali? Ja, det har aldri skjedd, da, men det er veldig morsomt. Du hører P4s By- og Rønningsshow.